Romeo, Klive, Sandersen, Olsen. Kanuten fra Kanutenland. Dette er Alf Prøysen, skjønner du, han til venstre der. Åh, det er Kanuten! Ja, dette her er hun, det er Anne-Kat. Vestli. 1, 2, 3. Det er barnteve for lenge siden, altså. Men jeg har ikke fått øvd ordentlig på 3 måneder, skjønner du. Er det noe gærlig med Amarsjøen, kanskje? Neida, kommer nok. 1, 2, 3. Dette er siste gangen, altså. Ja. 1, 2, 3. Kom, Adolfina, ta meg om halsen. Kom, Adolfina, sving deg i valsen. Kom, Adolfina, spiller man, spiller. Spiller på, si fela fin, faller av. Adolfina, du vet